Hei, mitt navn Per Thorvaldsen. Jeg ønsker å gjøre deg oppmerksom på Norges største filosof, som var Herman Tønnesen. Han utga i 1984 boken «Jeg velger sannheten». Den er helt umulig å få tak i, så derfor har jeg trykket den opp i et nytt opplag på 1000 stykker, som jeg gir gratis til alle som ønsker det. Så hvis du vil ha en bok, så er det bare å sende meg en e-post på pth@hvl.no. Og hvis du lurer på hvor Herman Tønnesen kom ifra, så ser du det bak meg, nemlig Bergen. Her er altså boken «Jeg velger sannheten», som er en dialog mellom Petter Wessel Zapfe og Herman Tønnesen. Ikke akkurat en dialog. Herman Tønnesen er bergenser, så han tar seg av det meste av prekingen. Og som sagt, boken er gratis. Jeg gir den til deg. Det er bare å sende en e-post til meg med din adresse, og dermed kan du da motta et eller flere gratiseksemplarer av boken. Innholdet i boken det er denne dialogen «Jeg velger sannheten», og så er det en kommentar fra Arne Næss, og så kommer Herman Tønnesen med et raseriutbrudd som heter «Ned med naturen», en kort epilog av Petter Wessel Zapfe, og så har filosofiprofessor Inga Bostad ved Universitetet i Oslo laget et nytt etterord. Så er det en del ord og uttrykk som blir forklart, fordi Herman Tønnesen han er glad i latin, og så tar vi også og forteller hvem en del av de personene som Herman Tønnesen nevner, hvem de er. Så her er vaskeseddel for «Jeg velger sannheten» er en filosofisk dialog mellom Herman Tønnesen og Petter Wessel Zapfe med et etterord av Arne Næss. Boken utforsker de dypeste spørsmålene om menneskets eksistens, sannhet og mening, eller meningsløshet i tilværelsen. Med sitt karakteristiske intellekt og sin kompromissløse pessimisme utfordrer Tønnesen både Zapfe og leseren. Er det mulig å leve uten illusjoner? Og hva skjer når vi velger sannheten fremfor trøst? Dette er en bok for alle som våger å stille de siste, mest grunnleggende spørsmålene om livet og døden, og som søker innsikt i menneskets plass i naturen. Så er det noen sånne blurper fra Inga Bostad, som er professor i filosofi ved Universitetet i Oslo. Så har vi en fra Dag Hessen, som er veldig glad i Zapfe, og så til slutt så har vi en fra Arne Reppold, psykologen, som er faktisk glad i både Næss, Zapfe og Tønnesen. Så, som sagt, så har vi hjulpet leseren litt grann, for Tønnesen er så glad i latin og andre fremmedord, så vi har laget en ordliste på slutten. Så, hvem er det som har gjort dette her prosjektet mulig? Vel, jeg fikk noen penger fra min arbeidsgiver Høgskolen på Vestlandet, og det har blitt brukt til å brekke boken, og så har Norsk pasientskadeerstatning vært så snill at de har gitt oss 30 000 til å trykke 1000 eksemplarer, sånn at du kan få den gratis. Og da er det jo egentlig bare å snurre film. Her er NRK-intervjuet som skremte vett av meg den 18. juni 1985, Livssyn uten kirke med Herman Tønnesen, og nå er det lagt til både engelsk og norsk undertekst, så det er bare å kose seg.